Hvorfor? Okay, hva? Hæ? Ok, nei. Det blir raidet. Fy faen. Ja, det gjør det. Å, fy faen. Ok, shit. Å, fy faen. Den der skal bli raidet. Det blir raidet, ja. Å, fy faen. Ok, så dette her er hva vi skal betale med. En god start på dagen er at du drar på dagen. Guava juice, wasabi, ganske masse sånne YouTuberer. Jeg synes alle de har hatt det så gøy med å lage videoer. Så jeg bare, hvorfor bare ikke tenke å prøve det? Hvorfor ikke bare prøve litt å lage noen videoer på YouTube? Og det har jeg hatt så lyst til. Velkommen til en ny video. Vlog. Faktisk så... På den plassen, og vi er... Altså, lyset på kameraet er sykt sterkt, så... Ja, jeg kan vel snakke med dere i morgen. Det er så creepy her inne. Unnskyld, to. Hun prater med dere i morgen. Men jag är en pitti av teatern. Nu vill jag inte ge dig detta så jag är en stygg. Idiot. Gå bort! Jag får tälla mig nämligen. Han är stygg. Och nu ska vi skriva. Okej, då ska en av oss hoppa först. Vem var ska hoppa först? Du. Jag fick trycka på V där man har gått. Men vad fan? Det er sånn, sånn. Hei. Ok. Sorry, folkens, for at jeg ga dere mareritt nå. Gud, vi er så gode. Jeg er så gode. Her er skjermen, jeg har akkurat en gaming-skjerm, men den jeg fikk på lenge siden, men den fungerer helt perfekt, så det er ganske bra kvalitet også faktisk. Her har vi kontrollen da. Ganske heftige kontroller med litt sånn grips her.
Det er et glipp her, hvis dere ikke ser det. Jeg skal vise dere. Bra, ta det av. This is the rabbit. Way to go, boys. They can make you cute nerds. Oh, and after this rabbit, you can go and clap. Dab, yeah, and after this rabbit. Bare se, hør du. Jeg hører den klikkingen, folkens. Det er bare. Det her er, ok, det er sjukt. Velkommen tilbake til en ny video. I dag, så har vi tenkt til å si sorry for at jeg ikke har lastet opp på 2 uker, tror jeg. Jeg tror det er sånn 2-3 uker nesten. Pluss, gi en big shoutout til Koss Kamo! Nede der, abonner! Abonner på han!